På vei nordover skal Berserk besøke sine venner blant samene. Sist de var her, ga sjøsamene dem en lykkepose til å oppbevare Ottars ildsten. Riddu-Riddu-festivalen samler urfolk fra hele verden. Her føres gamle tradisjoner videre på tvers av landegrensene. Det som er blitt Riddu-Riddu, det startet jo som et ungdomsopprør mot den bevisstløsheten, hvis jeg kan si det sånn, og kunnskapsløsheten også mot det samiske, egentlig. Vi ønsker å skape stolthet og ikke skjemmes over ting. Det har skjedd utrolig mye på 10 år, og Riddu har nok vært en del av den positive endringen, hvis jeg kan si det sånn. I dag er Riddu-Riddu en folkefest der man er stolte av sin herkomst. Men for ikke lenge siden var det noe skamfullt forbundet med det å være same. I oppbyggingen av det moderne Norge var idealet om likeverd grunnleggende. Det norske Arbeiderpartiet ønsket å samle folket under felles språk og idealer. Men denne prosessen rammet den delen av befolkningen som myndighetene oppfattet som unorsk. Unge ble flyttet fra hjemsted og foreldre til internatskoler for tvangsfornorsking. Her var samisk språk og tradisjoner forbudt. Tragiske historier om overgrep og harde straffemetoder er mange. På Riddu-Riddu treffer Jarle og Alex en flyttsame fra den eldre generasjon som opplevde denne tiden. Er det stor forskjell på å være same i dag og for 20 år siden, 30 år siden, 40 år siden? Ja, da er det. Da var den verste. Du vet, det var for norsk. Alle ville være norsk. Ja, de snakket og lærte ungene å snakke. Selv om de kunne ikke så mye norsk, så lærte de likevel. Når læreren pekte på tavlen, de skjønte ingenting. Ja, hvis de begynte å prate sammen, skulle jeg si imellom, så helt slutt så var det stokken sånn her. Ikke samisk. Ungene gikk etter og spottet oss. Ropte helvete samer. Gjorde de? Ja, i Vadsøby. Hvordan er det for deg som har vært med på denne fornorskningsprosessen å komme på Riddu-Riddu i dag? Her er mye, mye mer forandring her. Jeg blir velkommen når jeg kommer kofta opp. Og joik.